helgen var det landsmøte i Senterpartiet, og Veigenett kunne melde at selveste Tone Damli overrasket Liv Signe Navarsete med en minikonsert. Og som vi ser så fant de to songdølene raskt tonen. I kveld så har vi med oss de to nye venninnene. Ta godt imot Liv Signe Navarsete og Tone Damli. Ja, velkommen hit. Velkommen hit, jenter, og gratulerer og vel, og med vel overstått landsmøte. Takk skal du ha, det var virkelig toppen av kransekaka at Tone kom. Du, jeg bare elsker å være på landsmøte, så det går begge veier. Ja, så hyggelig å høre. Er det bare det to, begge to er fra Sogndal som gjør at de har så god kjemi, eller? Nei, da er jeg nok da at vi begge to er to sprudlende glade jenter fra Sogn. Ja. Du er mer sprudlende enn meg. Nei, du er mye mer sprudlende. Nei, du er mer sprudlende enn meg. Tror du du er hokus mer sprudlende? Nei, du er mer sprudlende enn meg. Det er nesten overraskende at det er så gode venner. Når dere to er sammen, så blir det mest sånn sprudlende god stemning, da. Nei, da er ikke det. Vi er jo bestevenniner, og da snakker vi om alvorlige ting. Ok, så dere to er bestevenniner? Ja, for at når det skjedde med meg og Aksel, så var jeg utrolig trist, og det var så godt å ha Liv Signe. Og jeg ble veldig forbannet på Aksel, fordi han bare, og du bare, og jeg bare, du vet ikke hva du snakker om, Aksel. Du vet ikke hva du snakker om. Tona ligger våken i hele natt, og så skal hun stå her og få kjeft. Og vet du hva? Jeg elsker deg, for du er så god venninne. Nei, du er veldig god venninne. Du er kanskje den beste venninne. Ok, dere er gode venninner, men hva kan dere to tilføre hverandre? Jeg har faktisk lært Liv Signe en ting som jeg er veldig, veldig god på. Skjønne. Jeg må bare, jeg bare elsker å kysse på deg, for du er så utrolig bra til å kysse. Du er jo veldig god til å kysse, da. Ja, det er du som er best til å kysse. Ja, du er veldig god. Ja, begge to er den beste kysseren. Så hyggelig, i mange måter beste kysseren. Ja, det er veldig hyggelig å se at to songdøller har fått en så god tone sammen. Takk for at jeg kom, Tone Damli og Liv Signe Navarsete. Takk.